Det er i strålende sommer og en fantastisk smilende sol oppe på Mikaelsula. Jeg er på retur fra Mikaelsula. Nå skal jeg ta en liten pause nede for å spise lunsjen min. Så kommer jeg hjem i Bø. Det er en herlig, fantastisk, flott, vakker, vidunderlig opplevelse av Mikaelsula. Dette er en av de vakreste turene mine i det norske jord. Jeg er så glad i den vakre norske naturen, og jeg koser meg ofte på tur ut i marka, eller i skog, eller i byen, eller oppe på fjell. Det er en fantastisk mulighet som jeg er så utrolig glad for å kunne ha denne muligheten å benytte av. Fantastisk. Vi som bor i Norge er bare heldige. Ønsker alle en fin, fantastisk helg. Samtidig ønsker jeg en strålende sommer. Jeg koser meg med tur oppe på fjellet og i naturen, og vil benytte av sommerferien min bare i Norge, i det vakre landet. Det behøver man ikke å ta en tur til syd, da det er allerede så varmt her i Norge, og Norge er det vakreste landet. God tur og god sommer!